Svetosken, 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 en feit og fin av norsken, en norsken, en norsken. Torsken kommer nå, uten den kan verden ei bestå. Det finnes ei en eneste fisk som er bedre. Ja, du, Asbjørn, det er ikke noe for her. Jeg tror bare vi går hjem igjen. Vi får bare vinne inn. Nei, før i tida, da var det noe annet. Når ferja gikk her, og det var båt, og så spesielt i makrelfiske, da var det livvannsrøret inn på innersida.